Hei, Eider, og velkommen tilbake til en ny YouTube. Velkommen tilbake til en ny YouTube-video her på vår kanal. I dag så skal vi snakke om hvordan man kan bli fortere brun om sommeren. Det er veldig etterspurt, da. Ja. Eller, det har vært veldig etterspurt. Det første som hjelper hvis du skal bli mer brun, eller være brun lenger, er å skrubbe huden din. For da går alle de døde hudcellene vekk, og da starter liksom på blanke ark, da. Ja, og så får du mer jevn brunfarge, og den sitter lenger. Ja. Og du kan jo kjøpe deg en skrubb fra Lush eller noe. Ja. Ellers så går det også an å lage en kjempeenkel selv med bare salt eller sukker og olivenolje. Og så er det veldig bra å ha opp i kokosnøttolje også. Ja. Og så kan du også skrubbe kroppen din gjennom sommeren også, for å liksom skrubbe vekk døde hudceller sånn etter hvert også. Ja, det andre som er lurt å gjøre hvis du skal bli brun, er å være mye ute, uansett hvordan er der egentlig. For det er jo ganske selvfølgelig da, å være ute. Ja, men man kan si det for det. Ja. For selv om det regner, så blir du brunere av å være ute, fordi det er jo lys ute, håper jeg, og det er jo sola. Bare at det ikke er like sterkt som hvis det er sol. Så bare pass på å være mye ute i ferien. Ja, og så er det veldig viktig å bruke solkrem, fordi sola er veldig skadelig for deg. Det gir deg jo C-vitamin og sånn da. Ja, men det er skadelig for deg. Ja, og så vil du jo bli brun, du vil ikke bli rød og solbrent. Det er bare vondt. Når du blir solbrent, så liksom mister du den huden som du kanskje var brun fra før. Det er ikke verdt å droppe solkremen når du blir solbrent da. Og så bør du også smøre deg med solkrem gjennom hele dagen, som er andre timer eller noe. Og etter du har badet. Ja, og så bør du bruke noen vannfast, er det det heter? Vannfast solkrem, finnes det? Ja. Sånn badesolkrem, sånn barn bruker å få se. Så det er viktig å ha høy nok solfaktor, er det et solfaktor? Ja. Solfaktor på solkremen da. Ja, du bør ikke bruke under 20. Ja. Så finnes det jo sånn solleppe... Ja, man kan faktisk bli solbrent på leppene. Det har jeg blitt. Det er veldig lett faktisk. Du bør bruke solkrem til leppene også. Skal tenke dem på å sitte her? Er det et problem for deg? Vil du ta over? Jeg liker den ikke. Bruk solkrem, det er veldig viktig. Ja, og bruk høy nok solkrem. Faktor. Høy nok solkrem? De skjønner hva jeg mener da. Og så etter en dag der hvor du har vært i sola, så bør du bruke aftersun for å liksom bevare brunfargen din. Det er også veldig deilig hvis du har blitt solbrent, da liksom kjører det ned i huden din. Ja, også body lotion kan du også bruke det hvis du ikke har aftersun. For det er viktig å, fordi sola tørker ut huden din, så er det viktig å tilføre fuktighet etter du har vært mye i sola. Og da får du en finere brunfarge og sånn. Jeg er klar til å snakke. Noe som gjør deg fortere brun er saltvann. Du kan gå og bade i havet. For eksempel. Eller er jo bare i havet, det er sant. Eller all slags vann funker jo egentlig, fordi det som er at sola liksom reflekterer i vannet, og så går det videre opp til deg på land, og da får du på en måte sol både fra vannet og fra sola. Men saltvann er vel... Hvis du skjønner. Saltvann er vel mer... Ja, saltvann gir sånn gyllen brunfarge også, jeg vet ikke helt hvorfor, men... Det er i hvert fall bra å bade i saltvann hvis du vil bli fortere brun. Og så bør du soltørke etter du har badet, fordi da har du også dråper på huden din som gjør deg brunere. Og så funker det også hvis du liksom bader, mens du bader så blir du fortere brun. Ja, fordi da er det under vann, og da er jeg ikke så god på sånn naturfag og hvorfor det er sånn, men bare vær mye med vann i sommer, så blir det mer... Og så hjelper jo også hvis du liksom sitter og lager et sandslott strandkanten, er det det jeg heter? Ja, ved vannet da, så liksom speiler... sola speiler på vannet, og så kommer det på deg. En ting du også kan gjøre,
er å ligge på en flytemadrass og flyte på den i vannet. Ja, fordi da er du liksom midt på vannet, og så får du liksom sola ovenfra, og så får du liksom refleksjon fra vannet rundt deg også. Og da blir du brun fortere, da. Da ligger du liksom i midten av alle solstrålene du klarer å få i deg. Ja. Men som sagt, så må du huske å bruke solkrem, for sola er ikke bra for deg. Ja. Man må være veldig forsiktig, for sola er utrolig sterk. Ja, i hvert fall mellom klokka 12 og 3, så er den spesielt sterk. Så da bør det egentlig ikke være så veldig mye sola akkurat på det tidspunktet. Mm. Og sommerferien er jo veldig lang, da, så du trenger liksom ikke å ta all solinga på én dag. Nei. For det kan være skadelig, det bør heller være litt ute i sola hver dag. I stedet for å liksom ligge i sola hele tida. På én dag. Og husk å bruke solbriller også, for sola er ikke så bra for øynene dine. Ja. Det er også veldig bra hvis du er i aktivitet, da, fordi da løper du liksom rundt eller gjør noe, da får du sol over hele kroppen, i stedet for å bare få sol på den ene siden når du ligger, da. Ja, og så er det også mye gøyere hvis du liksom, hva er det man gjør om sommeren, da? Bygge sandslott. Ja, hvis du bygger sandslott eller sykler en tur eller noe sånt, så er du jo like mye i sola som hvis man ligger og ser ut i lufta. Ja, bare at det blir mer naturlig og jevnt når det liksom er i bevegelse. Og da har du jo også mye morsommere. Ja, og så er det ikke så lett å bli brent, eller at du bare blir brun på ett sted, på en måte. Mm. Og en annen ting som fremhever brunfargen din, som gjør deg egentlig ikke brunere, men det hjelper i hvert fall å bruke lyse klær. Det gjør at du ser brunere, og så blir du teknisk sett ikke brunere av det. Men liksom neonklær eller hvite klær. Neonklær eller hvite klær gjør at du ser brunere ut. Ja. Jeg forkjøler at det er sånn nudler. Ja, og så en ting til er at du bør gå med Skal jeg vente med å snakke til deg? Jeg har bare snakket. Ja, en annen ting du bør gjøre er å gå med shorts og t-skjorte og sommerklær, da. Fordi du blir jo selvfølgelig ikke brun hvis du bare pakker deg inn i bukse og genser om sommeren. Det er jo ingen som gjør det hvis det ikke er Jo, det er mange som gjør det. Er det det? Ja. Så bare pass på å gå med bikini så ofte du kan. Hvis du faktisk vil bli brun, da. Ja, det er jo kanskje derfor de ser på den videoen her, da. Ja. Men ikke stress med å få brunfarge, fordi det kommer etter hvert. Ikke ta all solen. Da blir du borte på vinteren uansett. Ja, og hvis du faktisk Nå skal jeg si et ganske bra tips her. Ja. Hvis det ikke er så mye sol, for vi er jo i Norge, liksom, og sola skinner jo ikke så ofte. Ja, det skinner ikke så ofte. Det gjør jo en del, da. En del, men Og hvis du liksom ikke skal til utlandet og føler at du blir for lite brun, kjøp selvbruning. For det er faktisk Er det det bra tipset? Det er et bra tips å bruke selvbruning i stedet for Ja, jeg har litt selvbruning-fobi, da, siden jeg er livredd for å få skjolder og flekker og sånn. Ja, men hvis du ikke vil ha skjolder og flekker og sånn, så er det viktig å skrubbe huden din før du påfører selvbruninga, og så påfører selvbruninga på nyvaska hud. Og så tar du det på. Du kan bruke hanske. Men hvis du ikke bruker hanske, hvis du bruker hendene, så er det viktig å vaske det bort så med en gang, så du ikke får noe for skjolder og noen ekle brune flekker på hendene dine. Men Det er bedre enn solarium, i hvert fall. Ja, ikke ta solarium. Nei, ikke gjør det. Ja. Selvbruning er absolutt et bedre alternativ enn å gå i solarium. Ja, men det er et ganske bra alternativ å bare være ute i sola. Da. Ja, ja. Ja, det var vel egentlig alt vi hadde å si. Alle tipsene vi hadde. Ja, jeg håper dere likte denne videoen her. Og så håper jeg dere fikk masse bra tips. Så håper jeg dere har en kjempefin sommer videre. Ja. Så snakkes vi i neste video. Ha det bra.